noen trailer som kommer her på hoppet. Her skal vi se hva det går. Ja, flott! Kommer her Mandus. Flott! Og det er som vanlig å se kameramann på denne fantastiske dagen på Stryn. Sommerski. Dette er helt unikt. Turen i dag, og Lille allerede der nede i oransje jakke. Skal vi ned igjen til shoppen og kjøpe seg t-skjorte og begynne å kjøre ut hver igjen. Det har vært en fantastisk flott dag. Det er et nydelig vær. Så dette her må vi prøve å få til, i hvert fall en gang i året. Det er ikke noe tvil om. Det lugger sånn. Det er elendig glid. Det var litt bra. Ja, da var det gjort. Siste tur. Takk for i dag. Takk for i dag.